som sa Suárez. Rett inn på Dyserud. Røsolt mister ballen til Provina. Klareringen fra Hettevik, den går rett I panna på Moskvera og innkast til Ørn. Skal hjemmelaget bytte. Det Simen Bjørnebo som skal inn. Ut spiller nummer 21, Erik Andreas Strøm. Bjørnebo da inn på høyrebekken. Ser ut som det et rent plassbytte. Ikke noen andre strukturelle endringer. Så fikk jeg med meg at Spiker sier at hun har gjort et bytte I pausa. Det har ikke jeg fått med meg. Det bare beklager. Jeg har ikke fått med seg alt heller, sier. 22 Erik Risnes som har forlatt banen ifølge Spiker. Jensen på venstre kant mot midt Bjørnbo. Provina fanger den løse ballen. Knudsen prøver å finne Fuglem, men den ballen litt lang. Nyankomne Bjørnbo på plass på kanten. Støvland. Holst som I duell med fuglene på kanten her. Halsen har fortsatt ballen. Bjørnebo slått på innlegget da. Gjør det. Klarer det seg første gang, men Moskvera plukker opp ballen. Skyter. Den går til en godt til side for mål, men en god mulighet for hjemmelaget. Rapt skudd, men ikke helt retningen. Ja, det nyankomne Jørgen Schjør på høyre siden som tar innkastet. Kom altså inn I pausa. Et bytte som ikke undertegnet fikk med seg. Ja, litt upresist den fra Stender mot Bjørnbo, men den fortsetter å jage. Jensen skjærer inn. Mister ballen til Stende, men jobber den tilbake igjen. Får også et frikast, et frispark. Unnskyld, spiller ikke om alle. Thomas Utter Jensen, god jobb der av Ørnspilleren.
Rovina på Bjerknes. Og det er nære på for ørnespissen. God ball fra Brovina. Akkurat litt lang. Ja, vi prøver igjen. Mot Anders! Hei! Mot Anders! Ja, får beskjed om å sitte på Anders. Gjør ikke det, men Røsholt vinner duellen. Det er bra gjort. Og stikkeren da. Ja, det er bra å stoppe jobb av Thomas Knudsen. Har kontroll på Anders Olsen der. Innlegget mot Mosquera blir hedda unna av Kjøl. Så måtte komme til avslutningen da, Olsen. Ja, får med seg et hjørnespark. Bra gjort det, Anders Olsen. Uromoment for ørneforsvaret. Og bommer på den keeper. Også en bom fra Halsen-spiller. Klareres bare til 18 meter. Men der kom det befriende sparket. Hjemmelaget som har kontroll fortsatt. Antonsen. Støvland, og der har du plass Holst. Ja, kunne også avslutta, men velger å prøve å trene noe til Mosquera. Godt spill av hjemmelaget, så får Røsa frispark. Tar den kjapt. Ja, klarer de å holde ballen i spillet der borte da? Nei, blir utover linja til et innkast for hjemmelaget. Antonsen skal kaste. Rett i hodet på en ørnespiller, men ja, litt fram tilbake før det er gjestene som får kontroll på kula. God jobb det av Olsen igjen. Ja, Røsholt snur, vennerspillet. Bjørnebo. Ja, prøver å tre gjennom Støvland. Toucher ballen der Støvland, innspill fra ørnkeeper. Skal gjestene bytte. Bra kommentar. Bra forsøk ut her. Her er Ole Opptun som skal ut.